Da er jeg så heldig å fått med meg universitetslektor Rita Li fra Universitetet i Sør-Øst-Norge. Og Rita, aller først, kan ikke du fortelle oss litt først om din personlige erfaring med undervisningsmetoden Flipped Classroom? Jo, gjerne det. Takk for invitasjonen, Magnus. Veldig hyggelig. Den første videoen jeg laget, det var i 2008. Da begynte jeg å titte, snuse litt forsiktig på metoden. Og nå så har jeg skrevet en artikkel om metoden som under publisering. Men mellom 2008, denne videoen og artikkelen, så har jeg da brukt undervisningsmetoden på sykepleierstudentene i alt fra ett fag til at jeg har flippet hele emner. Jeg har også undervist andre kollegaer i metoden, har hatt undervisning på UHPED, hatt flere innlegg på konferanser, jeg har blogget, jeg har skrevet essay. Men nå har jeg altså ferdigstilt den artikkelen, og det som gjorde at jeg havnet der da, det var at jeg ofte ble svar skyldig når kollegaer spurte meg, hva egentlig Flipped Classroom, og hvordan kan jeg anvende den på best mulig måte? Og da begynte jeg å dypdykke ned i forskningen. Og det jeg fant da, det var at Flipped Classroom har oppnådd veldig stor popularitet på alle utdanningsnivåer og fagdisipliner. Og det gjort mye forskning, særlig de siste 5 årene. Men på tross av det høye antallet publiserte artikler, da, så det enda ikke gjort noe omfattende forskning som sier at Flipped Classroom en egnet metode for undervisning, eller like mye, hva egentlig Flipped Classroom? Det jeg fant, det at empirien som foreligger ofte veldig sprikende design, det er lite teoretisk rammeverk, og funnene varierer veldig. Så her har vi liksom et ganske gjørmete, sprikende forskningslandskap knyttet til Flipped Classroom. Og så kan vi si en ting, altså vi kan si tre ting. Det at Flipped Classroom underevaluert, det underteoretisert, og det underforsket. Det de tre funnene som går igjen. Kan du fortelle oss litt om hva du kom fram til? For du har sett på veldig mange artikler publisert om Flipped Classroom. Ja, hvis vi kan se på hvorfor først, da. Hvorfor skal man bruke denne metoden? Så også her finner vi veldig sprikende resultater. Noen forskere hevder at den største effekten av Flipped Classroom hvordan det tilrettelegger for aktiv læring. Så det liksom aktiv læring-elementet som liksom det som gir best effekt. Så i den grad Flipped Classroom tilrettelegger for aktiv læring, så gir den effekt. Andre derimot finner at effekten av Flipped Classroom ligger i det digitale læringsmateriellet og de aktivitetene som studentene skal gjøre før de kommer på campus eller på skolen. Så også her finner vi ingen entydige svar. Ok, det vanskelig å finne en enhetlig vurdering av hva Flipped Classroom men kan du prøve å systematisere dette litt for oss? Ja, fordi jeg også var veldig nysgjerrig på hva det for noe egentlig, og hva slags teoretisk rammeverk det som ligger til grunn for denne metoden. Så det vi gjorde da, det var at vi fant 435 artikler som så særlig på Flipped Classroom og aktiv læring. Og så måtte vi da ta bort 65% av de artiklene, fordi de hadde ikke noe teoretisk rammeverk. De bare beskrev på en måte hva de hadde gjort, men ikke hvorfor de hadde gjort det på den måten. Så da kan vi altså si at et av hovedfunnene i min artikkel at 65% av artiklene mangler et teoretisk rammeverk. Og i den grad de hadde teoretisk rammeverk, da satte jeg igjen med 155 artikler, og det kjempemange artikler å gå inn og så se på systematisk. Men i den grad de hadde et rammeverk, så var det veldig forskjellig nivå. Noen bare beskrev dette med 1-2 setninger, andre hadde hele kapitler på det, mener jeg. Og så det et hovedfunn til at det teoretiske rammeverket som flest anvender knyttet til konstruktivisme og mange underkategorier som hører inn under konstruktivismen, hvor også aktiv læring kanskje den teorien, det jo ikke en teori, men kanskje det begrepet som blir mest henvist til i disse artiklene. Og så var jeg også litt nysgjerrig på å se på hvordan det de definerer Flipped Classroom, disse artiklene.
Og da det heller ingen felles definisjon. Det alt fra at det en pedagogisk metode, til at det en hybrid læringsmetode, til at det aktiv læringsdesign, og så videre. Så her hadde vi også alle varianter. Mm. Da lurer jeg på, hvordan sier forskningen at det best å ta i bruk undervisningsmetoden Flipp Classroom? Vet du hva, beklager Magnus, jeg kan heller ikke gi deg et enkeltstående svar der heller, for det finns ingen enkeltstående modell for hvordan man skal anvende denne metoden. Men det vi kan si da, som vi vet, det at metoden inneholder to faser eller kjerneelementer, og det det som skjer før campus, og det det som skjer under campus. Og det campuskomponenten som liksom den kritiske elementet her, men fordi det liksom den aktiv læringsbiten, altså det som skjer på campus som gir effekt. Men dessverre så det sånn at mange nybegynnere, eller de som starter med metoden, de går seg litt vill og bruker veldig mye tid på å produsere gode undervisningsvideoer eller annet læringsmateriell, så glemmer de litt på en måte hva som skal skje på campus. Og i noe forskning som jeg så da, eller ganske mye, så det blitt hevdet at læringseffekten av Flipp Classroom bare et resultat av hvordan aktiv læring implementeres. Så det vel det korte svaret jeg kan gi her. Mm. Da har du på en måte tegnet opp et veldig fragmentert forskningslandskap på dette her. Kan du prøve å hjelpe oss å dra noen konklusjoner ut av dette? Ja, det kan jeg forsøke. Min konklusjon at selv om det en veldig sterk økning i antall publiserte artikler fra 2011, så det enda ikke noe teoretisk rammeverk for denne metoden. Vi kan si at Flipp Classroom en unik kombinasjon av mange ulike læringsteorier, og i en undervisningssituasjon så det ikke vanlig at vi på en måte finner en salatbolle eller et koltbord av ulike læringsteorier. Et eksempel hvis du har sykepleierstudenter som skal lære seg hjertets anatomi, dette sånn typisk puggefag, de skal pugge, de skal huske, de skal teste. Da for eksempel en diskursanalyse eller problembasert læring en lite egnet metode for å oppnå kunnskap. Men når studentene kommer dit at de skal bruke kunnskap om hjertets anatomi i hvordan det å leve med hjertesvikt på pasientene, da vil kanskje liksom typisk aktive læringsmetoder som case-læring, problembasert læring, være mer hensiktsmessig metode. Så det er liksom, vi kan se at en anvendelse av ulike perspektiver på læring både kan være veldig hensiktsmessig og naturlig, for det jo til syvende og sist læringsutbytte eller læringsmålet som styrende for valg av metode.